Hei, jeg heter Elisabeth Sveum, og satser på terrengskiing. 20 meter bakover! Den norske vinteren er perfekt for langrennsløpere og snømenn, men egner seg dårlig for syklister. Mens mine internasjonale konkurrenter kan sykle året rundt, sitter jeg hjemme og svetter på rulla. Den gjør meg ikke så veldig mye bedre i terrenget. For å unngå lange sykdomsavbrekk og få ta nye steg for å bli en bedre syklist, ønsker jeg å bytte ut den norske forkjølelsessesongen med spanske fjell og stier. I Spania er det perfekt treningsklima. For å samle penger til dette, tilbyr jeg nå alt fra personlige postkort til treningsøkter med meg.